Jeg tror alle sammen husker den gode og inspirerende læreren man hadde i skolen som fikk deg til å gjøre det lille ekstra, eller den som kanskje hjalp deg å knekke leseskoden. Vi vet at gode lærere er en av de viktigste faktorene for elevers mestring og læring, og de kan løfte de elevene som trenger litt ekstra utfordringer, og også hjelpe de elevene som sliter på skolen. Det er helt avgjørende at lærerne som er i skolen er kompetent. Noe av det første Høyre gjorde når man kom i regjering, det var å sette i gang strategien Lærerløftet. En av tingene som lå i det var at man skulle sikre at alle lærere som underviser i basisfagene hadde kompetanse i det. Det har vi innført. Vi har også satset på en tredobling av antallet lærere som har fått videreutdanning denne perioden, og innført en helt ny lærerutdanning, for å nevne noe nå. Men vi må også se videre for hvordan vi kan gjøre skolen enda bedre, og det neste Høyre går til valg på, det er å ha et skikkelig løft innen tidlig innsats. Elever som begynner å slite skal få intensivopplæring, vi skal ansette enda flere lærere på 1. til 4. trinn, vi skal ansette flere begynnereksperter, og sørge for at de beste lærerne velger å undervise de minste elevene. Innen barnehage så har man også denne perioden satt i gang et kompetanseløft for barnehagen, og vi vil i neste periode også gå for en norm hvor halvparten av de ansatte i barnehagen er pedagoger.